Mario! Kom igjen. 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 Kom igjen.
Subito. Un secondo. Guarda, non prima di riesco a fare, no, riesco a fare. Cosa fa voi? Prima, ci sono. Prova di qua, come lo schè! Sto trick bank up, no? Mattias, fyr, vinner mitt! Pass på nå, gutta! Men hvis du gjør en liten feil, så blir det en mål, og så tapper du det, så... Vilja, blink ut, du har lov hvis du prøver på. 3 minutter nå.
Kör! Pick up!
Jag basker, kom igen gutter. Bra.
Ta ner linjen!